Som sommeridrettssjef så det spennende å være på pararytter, paradressur. Det en krevende tid for rytterne fremover for å kvalifisere seg til Paralympic I Tokyo. Og det spennende om vi greier å kvalifisere et lag. Det betyr fire ryttere. Og det fire ryttere som kvalifiserer seg, så får de jo delta individuelt. Og jeg tenker med glede tilbake på Rio, når vi kapret både en gullmedalje og en sølvmedalje. Fantastisk opplevelse og veldig imponerende. Så det godt å se det I praktisk aktivitet I Kristiansand her, og de skal jo gjennom mange konkurranser fremover I et kvalifiseringsløp, og der jo Olympiatoppen veldig interessert I at de skal være best forberedt til Paralympic, og da trenger vi jo å vite hva det kreves I praksis. Og for min rolle så det jo viktigst å oppleve litt, og se utøverne, trenerne, lederne I aktivitet, og skjønne mer når vi sitter på møterommet og diskuterer hva som kreves. Det å bli kjent med par av ryttere jo veldig fascinerende, og se hvordan de mestrer situasjonen oppe av hesten, og I samspill med hesten. Og de jo klassifisert I forskjellige funksjonsgrader, og det å oppleve alle gradene jo veldig spennende og imponerende. Og her ser du jo når de trener utenom hesten, altså på ball, på matte, så kjenner vi igjen mange av treningsmetodene som utøver gjør I andre idretter. Og så ser jeg jo at det ekstra krevende å ha den roen oppe av en hest, så det veldig artig å være her og se det.